Audun, hvis du ser denne videoen, så betyr det at... Du har bursdag. Og nå takker det sikkert. Hvor pappakken hen? Hvor din oppveng for de fantastiske Budapest-turen? Jeg går der i 30-årsgave! Rone musleppen! Jeg har jo, som du vet, en eller annen hjerneskade som gjør at det ikke går an for meg å hverken planlegge eller å boke et reisemål. Så derfor har jeg funnet ut noe som jeg synes personlig en mye bedre idé. Men før jeg røper hva det heter rundt, så det veldig greit å få nevnt det så tidlig som mulig, sånn at denne videoen ender med den gode nyheten. På grunn av at du kom hjem dritings den gangen etter jobbfest i november 2018, og ikke klarer du å motstå din sovende husbond, som tydeligvis er fertil likevel, så lar det her seg ikke gjøre i år, dessverre. Det vil skje til neste år. Og da, si det her! Ok, du klar? Til redd efter mai neste år, så kidnapper jeg guttene våre, for at jeg har kontaktet en haug av dine venninner, og invitert dem hit til Trondheim. Hvem da? Spør du? Artig at du spør. Jo, det faktisk. Hilde, og Mari, og Inge-Lise, og Tone, og Eva, og Annike, og Jannike, og Anne, og Margrethe, og Tine, og... og Jenny, og Ines, og Lisbeth, og Cornelia, og Ilona, og Ida, og Mette... Ikke klare. Og det skal skje et opplegg som egentlig kan minne litt på et mini-utrykningslag, minus overraskelsen ved å bli kidnappet og pelmet i bagasjerommet på en bil med bil for øynene, eller om å måtte drite seg ut ved å daske kjenne seg på rumpa. Dere skal først samles på en av byens pubberi og prate ferdig all skiten sånn at dere ferdig tømt før dere skal forføre en canvas med en petit pensel i den ene hånda og et glass i den andre. Såkalt paint and sip. Deretter en middag på en fjongplass. Da faen. Men til slutt, min personlige favoritt. Jeg har boket en hotellsuite midt i byen, der det plass til hele hurven. Og dere kan få herja som hun og kar hjemme alenefest, mens mamma og pappa på sydentur for å skrike på lukke kokosnøtter fra de spanske palmene. Og du skal for første gang på dritlang bli så medium dritting, så jeg skal holde meg om et fruktbare kjønnsorgan, trygt og langt unna. Velbekomme.